Hjertelig takk, president. Vanligvis, når vi behandler saker i komiteen, uansett hvilken komité vi er i, så er det slik at den som blir valgt av de andre komitemedlemmene til å være saksordfører, har selvfølgelig et ansvar for sakens fremdrift, men har også et ansvar for å ha dialog, diskutere med de andre partiene, prøve å finne løsninger og formuleringer man kan stå sammen om. Det er et styrke med måten vi jobber på i det norske storting, den konsensustradisjonen vi har i Norge. Saksordfører i denne saken, representanten Espen Barth Eide, har valgt en annen strategi. Konklusjonen visste han på forhånd hva skulle være. Han visste også at han skulle få saken til å handle om mange andre ting enn det som Stortinget skulle behandle, nemlig statsrådens grundige og gode redegjørelse. Kommunikasjonen mellom saksordfører og de ulike partiene gikk gjennom media. Så takk for samarbeidet, vil jeg si, president. Så vil jeg henlede oppmerksomheten til side 2 i innstillingen. Komiteen vil understreke at det er bred enighet om prinsippene for profesjonell eierstyring. Espen Barth Eide var litt inne på det i sitt innlegg. Vi i regjeringspartiene, vi var litt usikre, fordi at vi er enige om prinsippene for eierskapsstyring. Nå skulle vi stå i den merknaden. Fordi vi kan ikke begripe at Arbeiderpartiet og Senterpartiet er det. Med de merknadene de også har, i tillegg til den merknaden. Totalt utydelige merknader, og når de kommer på talerstolen for å forklare dem, så går det faktisk ikke an å forstå hva det betyr. Representanten Barth Eide snakket om at her var et eller annet sted lå hunden begravet. Vel, du må først begrave en hund, president, for å finne den begravede hunden. Det er helt umulig å forstå. Hvis vi ser på side 3 i innstillingen. Flertallet mener også at oppfølgingen fra departementets side kunne vært tettere. Ja vel, president. Jeg vil at representanten Barth Eide og representanten Myhrvold går opp og forklarer nøyaktig hva de ville gjort hvis de var olje- og energiminister. På hvilken måte ville de håndtert annerledes? Kom opp, bare tegn. Det er bare å tegne seg. Fordi vi har ikke hørt noe i noen av innleggene som kommer fra opposisjonen om hvordan de ville håndtert situasjonen annerledes. Og derfor er merknadene så utydelige også. Sånn sett er dette dessverre også blitt et politisk spill.